Welcome everyone to meet an American family visiting Signaldalen. They're on the counter in front of her. My name is Geir Figenschou. I have the honor of being a Toastmaster and your host today. Jelena Lørstrand will be our translator. She has strong links to the valley and is also now living in the valley. Først vil jeg gi ordet til varaordfører I Storfjord kommune, Hanne Bråten, som vil komme med en offisiell velkomsthilsen fra Storfjord kommune. First I will let the vice mayor of Storfjord municipality, Mrs. Hanne Bråten, give an official welcome to our visitor. Vær så god, please, Hanne Bråten. How long are you going to wait before you come in? Should you not be here? Ja, kjære alle som fremmøtte, signaldøler og alle andre. Her I Storfjord har vi fått et hyggelig besøk fra Amerika. Det representanter som fra 5. og 6. generasjon av de første innbyggerne her I dalen. De første innbyggerne kom fra Gol I Hallingdal I 1848. De var tømmerhuggere av yrke, og de reiste Signalness-bua og ryddet åker og skog. Når de hadde vært her I 14 år, så ble også de bitt av Amerikabasillen og reiste av gårde sammen med andre fra Storfjord. I ettertid har vi mye å takke de for, de som bygde opp det lille samfunnet I Signaldalen, sammen med naboer, og nå de kommet tilbake hit. Geir Figenschou skal fortelle litt mer I forhold til det. Men som varaordfører I Storfjord kommune, så ønsker jeg Chris Signalness med familie velkommen hit I dag. Og da skal Geir Figenschou fortelle litt mer I forhold til dette besøket. Okay. I'll try to translate Hanna's speech into English. I have it here as well. Thank you. Hoping that our secret guests behind the curtain can hear everything. Dear people of the Valley of Signaldalen and other visitors today, here in Storfjord, we've had a really surprising and nice visit from America. These are descendants, 5th and 6th generation, from the first settlers in this valley. The first settlers came from Gol in Hallingdalen in 1848. They were lumberjacks by profession. They built the Signalness bua that we now have a bit further in the valley, and you've seen it. They also cleared the forest, obviously, and had a small farm with fields. After 14 years of working in this valley, they left for the promised land, America, and went together with other people from Storfjord. In times that have followed, we see that we have a lot to thank them for building the small society of Signaldalen, together with neighbors who came too a few years after. As the vice mayor of Storfjord, I have the pleasure of wishing Chris Signalness with his family welcome here today, and leaving the microphone with Geir Figenschou, who will come with another small introduction. Ja, en av de besøkende, Chris, jeg vil ikke røpe etternavnet hans enda. Han vil fortelle hvordan det gikk med slekta I Amerika. Men først vil jeg gi en liten bakgrunn for årsaken til at hallingdølene kom til Signaldalen. De var altså Ole Syversen og sønnen Rasmus, begge med kone, og Rasmus og kona sin sønn Ole.
One of our visitors, Chris, I will not reveal his name yet, will tell us about how the family coped in the United States. First, I will talk about the reasons why the people from the valley of Hallingdalen came here. As earlier mentioned, they were Ole Syversen and his son Rasmus, both with wives and a son. For å fortelle det så må vi tilbake til 30-årskrigen som startet i Europa i 1618. Norge var da underlagt Danmark. Krigsutgiftene var stor, og kong Fredrik III måtte ta opp et stort lån hos kammerherre Joachim Irgens, som eide store deler av Røros kobberverk. To understand why they came, we must move back to the 30-year war in Europe that started in 1618. Norway was under Denmark at that time. The war expenses were high, and the King Frederick III had to loan money from a rich mine owner. Og dette lånet ble gitt med pant i Nordland og Troms fylker. Lånet ble ikke tilbakebetalt, og de store landområdene kom over på private hender. Etter hvert ble landområdene stykket opp, og i 1846 var Indre Storfjord til salgs i en auksjon. The loan was secured by Nordland and Troms counties. It was never paid back. And these vast areas were then owned by a private person. Slowly the areas were divided into smaller parts, and in 1846 the areas around the inner part of the Lyngenfjord was for sale in an auction. Brødrene Jens Christian og Knut Figenschou kjøpte hver sin del. Jens Christian kjøpte Hatteng og Kittdalen og en fjerdedel av Signaldalen. Mens Knut kjøpte øvre Signaldalen og sørlige deler helt til Balsfjordeiet. The areas were bought by two brothers. Knut Figenschou bought Signaldalen and other areas south of here. Knut ville ha inntekter av kjøpet. I dalen stod en stor furuskog, og han ville drive ut tømmer for salg. Han averterte etter erfarne tømmerhuggere, og derfor kom hallingdølene. Knut wanted to earn something from the large pinewood forest that stood in the valley. He advertised for experienced lumberers, and that was why the hallingdøls came. Vi vet lite om livet de hadde her i dalen, bortsett fra at det måtte være en slitsom tilværelse, samt at Rasmus og kona fikk 4 barn her. Og i ettertid kan man lure på hvordan det gikk med denne familien og dens etterslekt, slik som kom de vel frem til det etterlengta land, fikk de flere barn, og har de nå en stor etterslekt i Amerika. Greide de seg bra under etableringen i Amerika, og var de kanskje foregangsmenn, slik som her i Signaldalen? Og var noen av dem tilbake i Signaldalen i all stillhet? Og er de stolte av sin norske herkomst? Og er noen av dem nå kanskje i posisjoner som bidrar til vekst og sikkerhet her i Norge? The first life in the America must have been a hardship, and they got 4 more children there. Afterwards, a lot of people have wondered what happened after they left Signaldalen. Like, did they arrive safely in the United States? Did they get more children? And has the family grown large in the United States? Were they pioneers in the United States like in Norway? Did any of them come back in silence to visit us? Are they proud of their Norwegian heritage? Are probably some of them contributing to prosperity and safe life in Norway now? We will get answers to this question. Vi skal nå få svar på slike spørsmål,
Ta vel imot familien Signalness. Chris, we wish you and your family welcome to Signaldalen. Thank you, Knut. You have your headset? Yes. Can you hear me? Is it on? Yes? Well, good afternoon, and thank you so much for welcoming me to the Signaldalen Valley. I would like to start by introducing myself and telling you about my connection to the valley. My great-great-grandfather, Rasmus Olsen, was born in Hallingdal in 1820. My great-grandfather, Rasmus Signalness, was born here in Signalness in 1860. My grandfather, Guy Signalness, was born in South Dakota in the United States in 1897. My father, Ray Signalness, was born in Minnesota in 1927, and I was born in Oregon, United States, in 1961. I would like to introduce my family members that are here in attendance. These are sixth-generation Norwegian Americans. My oldest daughter, Whitney, is here. My second daughter, Shelley. My third daughter, Tracy. From this way. And my youngest daughter, Kirsten, is running the computer for us. We also have with us here today my two sisters. Let's step this way a little bit. My older sister, Bonnie. My sister, Lori. And my niece, Andri, who is Bonnie's daughter. Okay. Så det noen som trenger noen oversettelse på det. Det gikk vel kanskje ganske greit å forstå datter, tipp, oldefar og så videre. Ingen som har noe å si, så da... Hva sier du? Ja, nei, det skal vi ta etter som det kommer. Jeg bare tenker det som ble sagt så langt. For det gikk... Absolutt. Det kommer mer interessant her. Da gir jeg ordet tilbake til Chris. Jeg tror det. Synes alle at det er grei lyd? Jeg tror det. Ja, det er bare han Geir som er litt nervøs. Be my guest. So let's start our story with Rasmus and Birgitte. Both are born in the Hallingdal area. Rasmus in 1820 and Birgitte in 1825. Så de to paret som kom hit først, Rasmus og Birgitte. Jeg lurer på om hun kanskje heter Birgitte, men I'm not sure. Does she really, is her name Birgitte? Birgitte? Yeah, okay. Did I Because say the it Norwegian right? variant is usually Birgitte. with an Birgitte. I. Yeah. Nei, snakker norsk. Så, veldig bra. Så de kom i hvert fall fra Hallingdal, og som vi vel kanskje, ja, Geir nevnte det jo også, vi har alltid tenkt at Østerdalen var arnestedet for de første bosetterne her. Den er jo da arnestedet for de som har etterkommere i dalen. Men den første familien som kom til Signalness var da fra Hallingdal. They were married in Hallingdal in 1847. Gift i Hallingdal før de kom. And as Geir shared before, in 1846, the Signaldalen Valley was purchased by Knut Gamst Figenschou, brother of Geir's great-great-grandfather Jens Christian Figenschou. Her kommer det som du synes var interessant, Sigmund, tror jeg. Ja. At i 1846 var det at dalen ble kjøpt av Knut Figenschou, som da blir tipp-oldefar. Stemmer det, Geir? Tipp-tipp? Ja. Selvfølgelig bror til Jens Christian, som da var tipp-oldefar til Geir, som snakket her i sted. So Rasmus, Birgitte, and their infant son Oli, and Rasmus' parents answered the call to come and live here in 1848. Så da var det sånn at Knut, som kjøpte dalen, ville dra ut litt inntekter, så han averterte da i en avis etter tømmerhoggerkyndige som ville slå seg ned og hjelpe med å ta ut tømmer fra dalen.
Da var det at Rasmus og Birgitte svarte på annonsen og kom hit og bygde opp Signalness i 1848. And according to the local newspapers here, they started out sleeping outside at night, where the bears would growl and the animals lived. Og her er sånn som sikkert smaker ekstra godt lenge etterpå, og når man sitter i et annet land, at ryktene sier at innledningsvis da de kom til dalen, så sov de ute, og bjørn hylte ganske nært. And in one short month, they built their first house, Signalness bua. I løpet av 1 måned ble Signalness-bua reist. And over the next 14 years, they settled the valley and they grew their family to 7 children. That Ole, who was born in Hallingdal, Olaus was the firstborn child here in the Signaldalen Valley and is baptized here. Så barna kom. Det første barnet Ole ble født før man forlot Hallingdal. De var jo meget nygift, ser jeg. Olaus, det neste var faktisk det første barnet som har blitt født her i Signaldalen. Han ble også døpt her i området. And then they had more children. They had Tore and more. Gustav, Gardine Marie, no, Anton, then Gardine Marie, and my great-grandfather Rasmus was born in 1860. All in Signalness here. Så da kom det flere barn til, samtlige født her i dalen. Litt usikkert med fødselsdatoen på enkelte, derav spørsmålstegn. Ja. Okay. And we will talk today about Rasmus's trip to the United States and the 3 of these sons that were born here in the Signaldalen Valley. And then we will talk about the family down to my generation. Så det vi særlig har lyst til å snakke om hva som skjedde med Rasmus og familien, og Rasmus selv, ikke minst. Fra de forlot dalen og kom over til USA. Og selvfølgelig da litt med hva som har skjedd med etterkommerne. So in 1862, in the United States, President Abraham Lincoln signed the Homestead Act. That granted 160 acres of land per adult man who was able to build a farm and live on it for 5 years. Noe av det løfterike ved Amerika var at i 1862 signerte president Lincoln Homestead Act, som ville gi enhver immigrant 640 mål gratis jord i Minnesota, som da er kjent som norske staten i USA, for de som ikke allerede vet det. Hvis han klarte å bygge og bo. And Norwegians came to America by the thousands. Rasmus must have heard about this offer for free land and decided to go get his land. Tusener på nordmenn kom over til Amerika, som vi jo vet. Og Rasmus hadde sannsynligvis fått høre om at her fantes det muligheter og kanskje et enklere liv enn tømmerhogst i Nord-Norge. So Rasmus and his family traveled to the United States by ship. They likely took a ship from Tromsø to Bergen, Christianland or Trondheim. De reiste med skip, Rasmus med familie, og dro da med båt. Litt usikkert om den dro videre til Trondheim, Oslo eller Bergen. Men ett av stedene derfra i hvert fall gikk den videre til Uniten. And then they would have gone from Norway to Quebec, Canada. They must have traveled on one of these ships. My research found all of the ships that went from Norway to Quebec in 1862. I believe they maybe went on the one circled in red because it was from Trondheim, closest to here. And there's also an article from the Norwegian paper in the year before that talked about immigrants from Tromsø going through Trondheim to Quebec. Chris har brukt litt tid på å finne ut nøyaktig hva slags båt de dro med. Mest sannsynlig så dro de med den som er ringet inn med rødt fra Trondheim. Vi vet i hvert fall at de ankom Quebec i Kanada. En av grunnene til at det er sannsynlig er at vi vet fra et avisutklipp fra gammelt av at den båten ble sagt å ha med seg en del mennesker fra Tromsø. According to the schedules, this trip would have taken 6 to 8 weeks by ship. Steamships were new in this time, but only for the rich. An immigrant with a large family would likely have taken a sailing ship like this.
Det var kommet dampskip på denne tida, men det var for de rike, og det var kanskje ikke den familien her, så vi må anta at de kom over med seilbåt, eller seilskip, og det ville da ta 6 til 8 uker. Man kan kanskje prøve å forestille seg hva slags uke det var. Historical records show that most Norwegians followed a ship, train, ship, and wagon route from Quebec to Wisconsin, like this. From Quebec to Toronto, a train across to Collingwood, Canada, and then a boat across the Great Lakes. The boats stopped in 3 cities, in Green Bay, Wisconsin, Milwaukee, Wisconsin, and Chicago, Illinois. En av de vanligste ruten for nordmenn å følge når man kom over, var den som markert her. Der 2 stopp i Kanada. Der en strekning med tog. Så det stopp i 3 store byer. Flere av dem i Wisconsin-staten, og den siste i Illinois, for de som veldig lokal. We believe, based on where he moved to in Eau Claire, Wisconsin, he would have gotten off the boat in Green Bay. Utifra hvor han dro videre, det man vet, så får vi tro at han havna et sted som heter Green Bay i Wisconsin. It is here that Rasmus changed his family's last name from Olsen to Signalness. Her var det at navnet Signalness kom inn, som kanskje en tanke om at her hadde man røtter. Så man bytta da fra etternavnet Olsen, etter far Ola Syversen, og tok navnet Signalness. That changing of last names was common for immigrants to the United States. And Rasmus must have considered Signalness to be his home farm that he wanted to celebrate and let people know he was from. Og den skikken med å endre etternavn når man kom til staten, og da ta navn etter gården man kom fra, var veldig vanlig. Og da, som sagt, det var nok her Rasmus følte at han hadde røtter, faktisk. So Rasmus's family lived for 2 years in the Eau Claire, Wisconsin area here. And then they moved to further south to La Crosse, Wisconsin after 2 years. Was that the whole family? Yes, the whole family. Okay. Så hele familien bodde 2 år da i Eau Claire i Wisconsin, før de flyttet ned til La Crosse, fortsatt i samme stat. Og så tror jeg det kommer noe mer spennende. Yes. Now these 5 years in Wisconsin were very hard times for the family. They were a new family in the United States, learning the language, the customs, finding a home, and finding work. Their first son, born in America, Bertine, was born in 1862, so he was the first American Signalness. Første amerikanske Signalness ble født 1862. You said that was... Bertine, on the end. Of course, with the American flag. Yes. Bertin het han. But he was born in September, and they left Norway in May or June. This means that Birgitte was very pregnant for the whole trip. A very tough pioneer woman. Ganske mye pionerånd over Birgitte, fordi at hun må faktisk ha vært bortimot høygravid under den sjøreisa, overfarten til staten. But they also had 3 children die of a diphtheria epidemic in 1864 or 1865. They lost their oldest son, Oli, their 3rd son, Tori, and their 5th son, Anton, all died. Difteri var et av problemene for settlerne, eller nybyggerne i staten. Det var mye sykdom. Så 3 av sønnene, de som markert her, døde i løpet av en difteriepidemi i 1864. This would be a terrible thing for any family to endure, but also for Rasmus, getting ready to start a farm. He lost 3 old sons. That was 60% of his workforce. For Rasmus betydde jo faktisk det at han mistet 60% av arbeidsstokken, hvis man kan si det sånn. Han skulle rydde land og bygge opp en ny gård, og den eldste, den 3. og den 5. av sønnene gikk jo bort. Rasmus's brother Peter Olsen also came to the United States with them. He enlisted in the United States Army for the Civil War and died after 6 weeks. Rasmus sin bror Peder, vi vet ikke om han tok navnet Signalness, men muligens ikke, kom også over til staten. Han lot seg innrullere i borgerkrigen og omkom der.
Then they had a daughter named Caroline born in 1865, the second American Signalness. Der får vi nummer 2, amerikanskfødte Signalness, Caroline, 1865. So they worked hard, they saved their money, and they got ready to move west and go get their free land and start a farm. Så etter 5 år med hardt arbeid og oppsparing av penger, var det på tide å dra over til det frie landet i Minnesota. So in 1867, Rasmus either walked or rode a horse for 480 kilometers by himself to Minnesota to go find his land and stake his claim. Rasmus dro I forveien, og the distance was 480? For 1867, he went 480 kilometers. 480 kilometer, altså 48 mil, dels til fots og dels på hesteryggen, All for by å rydde himself. nytt land. All by himself. Helt alene. He made a dugout in the side of a hill for his first winter. In that hill there, I took a photo of it in 2010. That is not his house, but it is like his house. He lived in that for the first winter in the snow. Den første vinteren var det kun ei jordhytte som var fasilitetene til Rasmus. Han grov den ut selv. Det ikke den jordhytta som på det innfelte bildet, men ei I samme stil. I 2010 var Chris her og så seg rundt og tok bilde av den åsen der han bygde hytta si. There were friendly Indians in the area who taught him which things were safe to eat, where to find the animals, where the fish could be found, and the Indians were very good neighbors to Rasmus. Indianerne var vennligsinnet og hjalp han veldig mye gjennom den første vinteren. Med å selvfølgelig vise hva man kunne spise, hvordan man I det hele tatt skulle overleve en vinter her. In the spring, after winter, he broke the ground for planting and he started building a house for his family. Våren etter at han kom, begynte han å rydde land for å bygge hus til familien. And after the harvest, he walked or rode his horse 480 kilometers back to Wisconsin and purchased a covered wagon. Og så var det å komme seg tilbake de samme 48 milene på hesterygg og til fots, kanskje mest på hesterygg nå, for å hente familien og ja. They made the trip back by wagon, and there were no roads or bridges in 1867, so crossing rivers was very difficult. Most of their animals did not like doing this. Turen tilbake med hele familien foregikk I vogn. Jeg drar jo kjensel på de her vognene fra tegneserier, spesielt Sølvpilen og sånt. Gjør jeg ikke det? Ja. Det fantes jo ikke veier, så å krysse såpass stor distanse med hest og vogn var jo ikke bare. Dyrene kvia seg voldsomt for å krysse elve, for eksempel. Unfortunately, Rasmus's oldest living son, Olaus, was a very strong swimmer. And their one black cow did not mind crossing the water. So they would lead all the other animals across the rivers. Så var det sånn at Olaus var en habil svømmer. Så han og den svarte kua gikk I tet, krysset elva, og da ville de andre dyrene følge på. Det vil si vogntoget. So Rasmus's family were the very first settlers in what later became known as Blue Mounds Township. It is near the city of Starbuck, Minnesota today. Rasmus og hans familie ble jo faktisk de første nybyggerne nok en gang. Da I den lille byen som kalles Blue Mounds, eller landsby, hva heter det? Birgitte was the first white woman in the county. Birgitte var den første kvinnelige innbyggeren, jeg holdt på å si det første kvinnemennesket, det heter jo det, I hele området. Rasmus and Olaus and the Indian had a trap line for trapping small animals that ran up to a nearby lake. And they had a shack at that lake where they could stay if it would snow hard or they would be there too late at night. Rasmus og sønnen samarbeidet med indianerne om en fangstlinje og hadde også en hytte I fjellet der de kunne overnatte hvis været var ekstra ille. And on one trip, Olaus went by himself and they made a large snowstorm hit, a blizzard, and he had to stay in that shack for 2 days by himself. On the third day, he came home at 3 o'clock in the morning, and his mother Birgitta screamed, "Oh, thank God you are alive. I thought you were dead." Olaus, sønnen, dro alene av gårde en av gangene. Det kom en snøstorm,
Og han var innesperret i denne fangsthytta i 2 døgn. Kom tilbake 3. dagen, og Birgitte ble jo da selvfølgelig over seg, før at han fortsatt var i livet. Hun trodde hun hadde mistet nok en sønn. So Rasmus finished building this fine house of logs, and it is still standing today. There are still people living in it. Rasmus bygde ferdig bolighuset, og det står fortsatt. Det står og er minneverdig som det første bolighuset da i Blue Mounds. Rasmus helped found the first school, he was appointed postmaster, and he acquired more farmland. Han grunnla den første skolen i området. Han var postmester, og han fikk etter hvert mer jordbruksland. So Rasmus and Birgitte's family continued to face joy and tragedy. Their daughter, Gorine, died at the age of 8 when a pile of logs stacked next to the house for winter firewood fell over on top of her and crushed her. Hardt liv fortsatte. Gorine, som rakk å bli 8 år, ble liggende under en stabel tømmerstokker og omkom faktisk der. And their youngest son, Ole Martin, was born in 1870. Men det kom til en ny sønn, den yngste, Ole Martin, født 1970. Unnskyld! Det bra dere våken. Jeg tuller alltid med årstall. As you can see, only 6 out of their 10 children lived to become adults. Så da ser vi at kun 6 av 10 barn faktisk fikk leve opp. Rasmus passed away in 1892 at the age of 70, and Birgitte in 1912 at the age of 88. Rasmus døde i en alder av 70. Jeg tenker det et under at han varte så lenge, for han må ha hatt et fantastisk kort liv. Birgitte levde lenger. So Rasmus and Birgitte were true pioneers. They helped found 2 towns, one here in Signaldalen and one in Minnesota. Så det her pionerer i dobbelt forstand. De har faktisk grunnlagt 2 lokalsamfunn, først i Signaldalen og så i Minnesota. So Rasmus' sons were also pioneers. Their oldest surviving son, Olaus, had a very large farm. He had a very large family too, 11 children, 6 sons and 5 daughters. Most of the Signalnesses you will meet in the United States today are descendants of Olaus. Sønn Olaus fikk til sammen 11 barn, 6 sønner og 5 døtre. Det han stort sett som stamfar til de Signalness-medlemmene som vi ser her i dag. Han bygde seg også opp en durabelig farm, eller gård. He built his family farm to more than 600 acres before he died in 1925, and I have a photo of his farm here in 1905. Bildet her fra 1905. Det jo en stund siden. Da gården var 2400 dekar det samme som 2400 mål. For meg som har bodd i by litt for lenge. Olaus is not my direct ancestor though. Men om han stamfar til de fleste Signalness i dag, så han ikke Chris sin stamfar. It is interesting to note what a strong Norwegian community it was in all of Minnesota, South Dakota, and North Dakota. Det var utrolig mye norsk tilstedeværelse i Minnesota. Det kartet her, som vel kanskje litt vanskelig å lese på avstand, det? Viser etternavn, eller eierne av de forskjellige gårdene, og det jo nesten bare norske navn. Yes, this map from 1910 of Blue Mounds Township shows hundreds of Norwegian and Scandinavian names all living together. They spoke Norwegian almost exclusively, and there is still a church in Starbuck, Minnesota that did services in Norwegian until 1965. Skandinaver som sådan var jo mange, men spesielt nordmenn, og norsk var vanlig å bruke som hjemmespråk vel og lenge. I Starbuck, som blir den nærmeste byen av noen størrelse fra denne landsbyen, ble det holdt gudstjenester på norsk helt frem til, say the year 1965. Frem til 1965. For over 100 years. Yeah. Det faktisk over 100 år med norsk gudstjeneste. I have just a small digression here. Det noen som husker en film som heter Fargo? Coen-brødrene? Fantastisk morsom. Nei? Ok, for den tatt opp fra Minnesota, og de har veldig mange lokale med. Og der hører vi blant annet at de sier, i stedet for yes, så sier de ja. Og i stedet for no, sier de nei.
og har veldig mange norske ord I behold fortsatt. Did you I was just- describe the movie Fargo? Yes, I You did, tell them because- we do not act like the people in the movie? Chris forsikrer om at filmen ikke representativ for lynnet til de som bor I Minnesota, for de som har sett den. I hope we are smarter. I believe so. No, I was just saying because that was the first time I heard it, the Norwegian words that were spoken in the area. I didn't know. Yes. Oh, so just a note, the farms, Olaus's farm is in yellow there, and Rasmus's farm was in the pink area. Så Olaus sin gård det gule skraverte, og Rasmus sin det rosa. And you notice the small lake next to those farms? In future years, they bought all the land around the lake. Så dere ser innsjøen, ja det gjør dere for den skrevet her inn. Så I årene som fulgte så kjøpte de opp alt land rundt den innsjøen. In 1963, Rasmus's grandson, Benny, who is Olaus's son, he donated much of the family farmland to the state of Minnesota to create a park named Glacial Lake State Park. Så I 1963 ble store deler av sjøen innlemmet I en nasjonalpark, og den ble gitt staten av en av Signalness. Yes, and as you noted, the lake in the park was named after the Signalness family. It is there today. Og verdt å merke seg. Den heter, but it's not called that today. Yes. It is. Signalness Lake, yes. Så den heter jo faktisk fortsatt Signalness Lake, eller Signalness sjøen. Så for de som har lyst til å dra over og liksom besøke tilbake, så det jo lett å finne frem, tenker You jeg. can do a Google map and find it. Yep. Google. My sisters and I went swimming in this lake in 2010. 2010 så var Chris og søstrene og svømte I den innsjøen. So now we move to Rasmus's second living son, who was born in Signalness. Den Gustav. andre av sønnene til Rasmus som vokste opp, Gustav. He was also a true pioneer. He continued the family business in logging as lumberman, moving to Oregon in the early 1900s, and he started a sawmill there. Han tok opp tradisjonen med tømmerhogst og flyttet til Oregon for å bedrive det. Tidlig på 1900-tallet. Han startet, som man ser, et eget sagbruk. He moved there with his nephews, Alfred and Oscar, who were Olaus's sons. To av sønnene til Olaus ble med, Alfred og Oscar. So with the next slide, you can see that the Signalness family logged in Hallingdal, in Signaldalen, in Minnesota, and in Oregon. Now their nephew Oscar, he moved back to Minnesota, but Alfred stayed in Oregon, and his family is still there to this day. Så den ene ble I Oregon og har fortsatt etterkommerne sine der, mens den andre av sønnene dro tilbake til Minnesota. But Gustav is not my direct ancestor either. Gustav heller ikke forfaren til Chris. Yes. Det My great-grandfather is Rasmus Jr. Next slide, Kirsten. Rasmus junior, der har vi He took Oh, over. tipolifar. He took over his brother Olaus's farm in South Dakota, and also had a farm in Minnesota. Han tok over Olaus sin gård. He was appointed the postmaster in Lake Lillian, Minnesota, in 1892. Og overtok tydeligvis oppgaven som postmester. Unnskyld. And in 1896, he married my great-grandmother Berit Bratten, who also was a Norwegian immigrant. They married in 1896, and she had come over just 4 years earlier in 1892 when she was 18 years old. Da det ble på tide å gifte seg for tippoldefar, var det selvfølgelig da en dame som også kom fra Norge. Hun hadde kommet dit 5 år tidligere. Their firstborn son was named Guy, and he was my grandfather, wearing a dress there. Førstefødte sønn, Guy. Da vi gått over til amerikanske navn, ser vi. Født 1897. Very sadly, Rasmus Jr. was running for sheriff of Pope County when he died of a heart failure at the age of 41 in 1902. Rasmus døde dessverre ung. Han var 41 år da hjertet svikta. His wife was pregnant with their youngest daughter, Rose, who was born 2 weeks after he died.
Kona var da gravid med den yngste datteren, og datteren ble født 2 uker etter at Rasmus døde. So Berit Probably Berit. Berit, yes, moved in with her 3 young children to live with her parents' family, who were also Norwegians, of course. They lived with them until 1914, when Guy was old enough to start and run the farm himself in South Dakota. Berit flyttet da med sine 3 barn til sine foreldre, norsk som sagt, inntil ungene var såpass stor at Guy, den eldste sønnen, kunne overta gården. Now, this youngest daughter, Rose, in the picture on the far side over there, in 1933, she had a daughter named Lois, who later in life married a young Norwegian dental student who was in the United States for college. She married him and moved back to Norway in 1960. Some of you may remember Lois. She came here 7 years ago in 2010. I consider her to be my aunt. Good luck. Sorry, I thought Gail wanted me there, and I was totally... I just said that Rose... Rose was the grandmother of Louis. Rose had a daughter named Lois, who married a Norwegian dental student and came back to live in Norway. Yes, absolutely. Så den yngste datteren, Rose, hun som da ble født etter at Rasmus junior døde, ble etter hvert gift med en norsk tannlege, og bor nå i Oslo, eller utenfor. Oslo, Bekkestua. Bekkestua, utenfor Oslo. Yeah. Og Louise, did you mention that Louise was here? Yes, she was here in 2010. I 2010 var Louise her på dagene. Jeg så blant annet et opptak som han Tore gjorde, og der så jeg en dame som så amerikansk ut, husker jeg. And we visited with her last week. Og dem, før Chris og alle sammen her kom opp hit, så var de på besøk hos Louise på Bekkestua i forrige uke, altså. Okay. So my great-grandfather, Guy, he married Anna Holton, who was also the daughter of Norwegian immigrants. You can see a very strong Norwegian community. Så oldefar, Guy, ble gift, og da nok en gang med en dame som kom av norsk familie, altså norske innvandrere, og der ser man jo også da hvor utrolig mye norsk det var i Minnesota. Det var veldig naturlig å velge hverandre. So their firstborn son was named Raymond. That was my father. He was born in 1927. 1927, Raymond, far til Chris. Okay. And Guy had many jobs during his life. He was a farmer, he was a businessman. It was the Great Depression in the United States. There was much poverty, so he moved around working many jobs. Guy hadde flere jobber. Vi tenker jo på at det det vi kaller for den store depresjonen i USA på 30-tallet blir det vel. Så det var nødvendig å reise rundt, gjøre forskjellige ting. Forretningsmann. In 19... Oh, are you done? Well, actually, he was a businessman, and then he was... He was many jobs. Businessman, farmer, car salesman. Oh, det står der. Yeah. And he worked in the dairy later in life. It says everything here. Yes. That's perfect. In 1943, he moved the family to Oregon during World War II to get jobs building ships for the Navy. 1933 tok han med familien til Oregon og ble skipsbygger for marinen. In 1954, he started a woodworking business in Portland with his little brother Carl. 1952 var det på tide å starte woodworking snekker, tenker jeg. Carpenter. Ja. En snekkerforretning sammen med broren sin. So you can see, I think 4 or 5 generations now, still in the woodworking business. Så etter 4-5 generasjoner så det fortsatt vedarbeid, nær sagt. And then he worked, oh, are you done? No, yes, sorry. He worked at a dairy company in Portland, Oregon from 1954 until he died in 1969 at the age of 72. Og så var det å jobbe på meieri fra 1952 til 1969. Okay. Now we come to my father, Raymond. Så det Raymond. Raymond, as we would say. Yeah. Yes, Raymond. Raymond. In 1943, again, he moved with the family to Portland. But in 1945, he dropped out of high school to join the Navy and go fight in World War II against the Germans and the Japanese. Han droppet ut av skolen i 1945
for å dra og i krigen, andre verdenskrig, kjent som. After the war, he came back and finished high school and some college, and then he married my mother, Dorothy Thompson, and 2 months after he was married, in 1950, he was called back into the Korean War and spent 2 more years in the Navy. Han kom tilbake og ble da i 1950 gift med Dorothy, men det tok jo ganske kort tid før han ble kalt ut i krigen på ny, og da var det Koreakrigen. After the war, he was a policeman in Portland, Oregon. He worked the night patrol car and in the jail for 20 years. Etter Koreakrigen ble han politi, og jobbet da i 20 år i nattpatruljen. And then in the last part of his life, he was a traffic policeman and traffic detective. Siste del av livet sitt, fortsatt politi, men da i trafikkpolitiet og som trafikketterforsker. But Ray loved his Norwegian heritage very much. He remembered speaking Norwegian as a child at home until he started school. Ray tenkte alltid, eller Raymond, har jo da alltid tenkt mye på de norske røttene sine. Han husker at man snakket norsk hjemme da han var liten. He came back to Norway in 1969, and he brought my sister Bonnie, who is over here. And they toured Hallingdal, Oslo, Bergen, and Signaldalen. Han dro da tilbake til Norge i 1969, tok med seg Bonnie, som vi hilste fort på her i sted, søster Chris, som eldst, derfor fikk hun være med vel. Og besøkte da Bergen, Signaldalen, Hønefoss, Oslo. And Hallingdal. Og Hallingdal, selvfølgelig. So he also sent his son, me, to Norway in 1974 for a summer to stay with my Aunt Lois. Så i 1974 ble Chris sendt hit for å kjenne på de norske røttene sine. Det var da for å besøke Louise, altså søster som da hadde flyttet hit. We stayed in Oslo and at their vacation home in Sandefjord. And we toured the fjord and went swimming. It's a wonderful summer. Det var en fantastisk sommer med båt og badeliv, ja, rundt i Sandefjord-distriktet. And Ray did all of the genealogy and history research that allows me to speak to this today. Og did you say you started on that? Ray did all of the genealogy and the research. Og var jo da utløsende til den her veldige interessen for å forske i røtter og norsk bakgrunn. And now we are down to me. Og så vi over på Chris. Så det. In 1984, I married my high school sweetheart, Barbara Gebhardt, and I also graduated from college with a degree in mechanical engineering. 1984 ble han gift med Barbara Gebhardt. Does she have German ancestors? Yes, I'm sorry. Da var I det tried. slutt. So that's the end of the pure Yeah, Norwegian blood. yeah. Yeah. Så det her var slutten da på den rene norske linja. Her kommer Germans Barbara over med here. tyske forfedre. Og han var uteksaminert fra universitetet Oregon State i 1984 med en veldig pen grad. From 1984 to 2011, I was a mechanical design engineer in the aerospace industry and a project manager in high technology. Good luck. Her det begynner å sveve litt sånn over hodet mitt, selv om Chris har prøvd å forklare litt grann, men det her jo voldsomt teknisk. And today Imponerende i hvert fall. Yeah, sorry. today I am an engineering project manager. I lead the team at Rockwell Collins where we designed the helmet-mounted display for the F-35 Joint Strike Fighter. Og det her jo spennende for, til og med for meg som ikke skjønner en puck, men han da prosjektleder for utviklingen av jetflyhjelmer med, ja, som det står, integrert visuelt informasjonssystem. Hvis noen tilbake til film igjen, så har jeg i hvert fall jeg sett på litt sånn science fiction-filmer, så har jeg sett sånne hjelmer der du liksom har alt sånn inni. Men her har du jo ikke sånn skjerm inni, men det flere kamera som faktisk sender bildene rett inn i øyet, så uansett hvor han ser, så ser han forskjellige vinkler. It is like Iron Man movie, helmet for the Iron Man. If you've seen that movie, ja, like that. Hvis noen har sett den har ikke jeg sett, så det eyeballs. klinger ingenting. Yeah, okay. So I am thankful that I get to contribute to my ancestral home's national defense, as Norway is a partner in the F-35 jet and has been developing it with us for 15 years. Og da det jo sånn at det ganske tett samarbeid med Norge, rett og slett, omkring de her jetflyene og teknologien rundt, ettersom de kjøpt inn som kampfly for Norge, F-35.
So they are one of the first countries that gets to fly it besides the United States. Så vi et av de første landene som kommer til å fly dem, foruten da USA selv. And here you can see a photo of Norway's very first pilot for the F-35 being fitted for his helmet at my company at Rockwell Collins. Og her da den første norske piloten som får den her fantastiske hjelmen prøvd ut for første gang. And then we have a photo of him during his first flight wearing his helmet, getting ready to take off. Bilder fra første flytur, klar for å ta av. So it has been 155 years, and we Signalnesses are still Norwegian. Kan dere lese den? Ja, 155 år. Fortsatt føler man seg norsk. I can remember my grandfather saying our family prayer in Norwegian when I was a child. Husker fortsatt at bestefar alltid sa bordbønnen på norsk. My grandma Anna also spoke Norwegian. I always remember her saying "ufta" and "ishta" all the time. Det var bestemor Anna. I remember my grandfather's very strong Norwegian accent and funny stories of him saying things incorrectly. Husker også at bestefar hadde en veldig tung aksent, altså en norsk-engelsk, sånn som vi veldig mange av oss har egentlig når vi prøver å prate engelsk. Just like I do here trying to speak Norwegian. Og at det da kunne være vanskelig å forstå hva han sa av og til, og at ting kom ut litt feil. So I have returned to Norway in 1974. In 1987, I also came here in Signaldalen in 1987, but no one was home. Chris kom tilbake til Norge i 1987, var blitt litt mer voksen. Var i Narvik, som vi ser her. Han var i Signaldalen, men som han sier, det var ingen hjemme. And I come today bringing my family so that they too may know their Norwegian roots. Og i dag så har han tatt med så mange av familiemedlemmene for at de også skal få kjenne litt på de her norske røtterne, og fikk høre fra en av søstrene, one of your sisters just mentioned that she felt just at home. Oh yes, the minute I land in Oslo. Så de sier det allerede da, at de kjenner liksom at det noe hjem over det her. So this Norwegian flag and this pewter Viking ship, I got these in 1974 when I came to visit my aunt. They have been on every desk from that day till now, at home, at college, at 3 different companies. They always are with me every day. På skrivebordet til Chris så står alltid det norske flagget og det lille vikingskipet han fikk i 1974. Det har vært med han på alle skrivebordene, om det har vært på skole eller ulike jobber. So even though Rasmus Sr. was born and raised in Hallingdal, when he immigrated to America, he did not change his last name to Rasmus Hallingdal. He changed it to Rasmus Signalness because that is where his heart lied here in Norway. Og selv om Rasmus, den senior, den eldre, om han kom fra Hallingdal, så nevnes det jo da om igjen at det var ingenting med Hallingdal han brukte som etternavn da han kom til USA. Det var Signalness. Det var hjem. And every day, everywhere I and my family go in the world, we proudly wear and take the name Signalness, Norway, with us. Og uansett hvor Chris og familien drar i verden, så de stolt av å ta med seg navnet Signalness. And as the magnet on my refrigerator says, you can take the Norwegian out of Norway, but you can't take Norway out of a Norwegian. Du kan ta nordmann ut av Norge, men du kan ikke ta Norge ut av nordmann. Hva vi sier her hos oss ofte. Du kan ta jenta ut av bygda, men du kan ikke ta bygda ut av jenta. Thank you very much. Underskrives. Så. You need to hold back just a second. Yes, wait. Question? Yes. Thank you. Thank you, Chris, for a Okay. Øyeblikk, jeg glemte jo å si det da. Unnskyld. Det har nevnt en dame som heter Birgitte. Birgitte? Ja. Det et menneske i Tokyo som steller i vårdager heter Birgitte. Birgitte med B. Med B-E-R-E. Yeah, it might be right, the Birgitte Birgitte? name that you have, because he says he knows a woman who's still alive. They teach me in Oslo it's Birgitte. My aunt teach me. Yeah, Say Birgitte. Birgitte. so it's just me. Very good. Thank you. Thank you. Thank you for a nice show, Chris. Thank you. And Jelena, thank you for a really nice translation. Yeah. Jeg må spørre han, Leif, prater jeg for fort? Gikk det bra? Chris,
We thank you for an amazing story and for a lot of valuable historical information. No wonder that the newspaper 169 years ago wrote, "The people from Hallingdalen have stamina and guts." Jeg takker altså Chris for en utrolig historie og for mye verdifullt historisk materiale. Og jeg siterer Tromsø Tidende, der de skrev om nybyggerne for 160 år siden. De skrev til slutt, «Det er god malm i dølefolket». Chris og familien ønsker å donere kopier av sitt materiale til bygdefolket og til Storfjord kommune. Chris and his family want to donate copies of his presentation to the following parties: the owner of Signaldalbua, Anita Mathisen and Odd Gunnar Rongli, Signaldalen bygdelag ved Rigmor Figenschou, Storfjord kommune ved varaordfører Hanne Bråten. Vil alle de nevnte komme fram til scenen? Chris, please. Thank you. And thank you so much for taking wonderful care of our family home. Beautiful. Thank you. Oh, good catch. Which one? Not sure. Which one is next? The Rigna? Oh, it's one more. Thank you. And thank you. Yes, we all thank the Signalness family for coming here. Thank you so much. Thank you for welcoming us home.